Onsdag 11. mars. Jeg har lufta hunden og er knapt innenfor døra når mamma kommer springende mot meg. «Hjelp meg å mokke ut bilen, Eva», roper hun. «Vi må på butikken.» Mira er våt i pelsen etter å ha vært ute og springer inn før jeg rekker å tørke henne, før mamma rekker å si at jeg skal gjøre det. Hun er for opptatt med å kle på seg. «Det er jo min jakke du har på deg», sier hun når hun har fått på seg sko, skjerf og votter. Hun strekker ut handa og gir tegn til at hun vil ha den. Jeg skjønner ikke hva som er så viktig. Hun har det andre jakker, men hun verker opprørt. Jeg gir hun jakka og kler på meg ei anna. Snøen er lett, men det er mye av den, og det kommer stadig mer. Til slutt har vi ryddet vekk nok til at vi kan koste av bilen. Mamma setter seg inn og vrir om nøkkelen for å få varmen på. «Trenger vi handlenett?» spør jeg. «Hent ti!» «Ti?» «Er du tunghelt også nå?» «Ja, jeg sa ti.» Jeg kaster posene i baksetet, og mamma trykker inn gassen i botten ut på veggen. Jeg vil si «rolig nå», men det ryker rundt henne. Slike ord når ikke inn nå. Mamma stuper inn i butikken. Jeg kommer like bak med posene, kaster dem opp i handlevogna som hun styrer som en racerbil. «Ta i vogn du også!» roper hun, medan hun kaster poser med mel opp i vogna. Like før jeg snur meg for å hente i vogn, ser jeg hun stikke armen inn i en hylle og dra ut minst 20 pakker gjær. «Hva er det som går av henne? Hun som bare kjøper butikkbrød, hva skal hun med alt det der?» Spørsmålet springer rundt som maratonløpere. «Finn fiskeboller, lapskaus, skinke på boks!» Mamma er svett i luggen, men hun ser at jeg kommer for å hjelpe henne. Jeg styrer i retning hermetikken, ser for meg mamma lage fiskeboller, men kan ikke se det for meg, for det har aldri skjedd før. Jeg legger en boks av hver i vogna, prøver å gjøre ting litt mer forsiktig enn hun. Folk i butikken har begynt å legge merke til henne nå. Det er som at jeg går litt sakte forbi henne, for å forstå hva som skjer. Ingen møter blikken hennes. Hun ser uansett rakt frem. Det ser ut som at det koker i topplokket. Nesten så det kommer røyk opp fra panneluggen. «Er det der alt du fant? Må du gi deg? Hent mer!» kauker hun når hun ser den stakkarslige vogna mi. Ropinga gir seg når en tiltrett kommer. En voksen mann med tjukke briller og munkesveis. «Går alt bra her?» spør munken. Mamma freser som en bakårskatt. Han tar et steg bak. «Alt fint!» prøver jeg meg på. Men han ser ikke ut til å være enig. «Sikker på det?» spør han. «Vi har ikke gjort noe galt, og dessuten er vi ikke ferdige å handle», sier mamma. Mannen løfter på bryna, sier ingenting, men tenker nok sitt. Mamma ser det og svarer, «Er det ikke lov å storhandle nå?» Mannen trekker litt på svaret. «Husk nå på at det skal være varer til det neste som kommer også.» Mamma ser rundt seg. Flere har stoppet opp for å få med seg hva som skjer. Hun dreier inn pusten og gjør alt hun kan for å ikke rope det hun vil si. «Vi lever i et fritt land! Jeg kan vel kjøpe så mye mel og gjær som jeg bare vil!» Mamma bryr seg 0% om hvem som hører nå. I sidesynet ser jeg noen gutter fra parallellklassen. De står med handa over munnen, gjør det de kan for å holde flire bak fingrene. «Kom nå, mamma, så går vi og betaler», sier jeg. «Fy faen, hit kommer vi aldri tilbake!» Nå klarer ikke mamma holde ropet inne mer. «Aldri!» Vi går mot kassa. Jeg snur meg. Guttene heller ikke hendene framfor munnen mer. De ser rett mot meg, og med pekefingrene lager de sirkler mot hovedet. Med munnen lager de et lågt «koko». En motorsag jobber på spreng i magen min. Det stikker, det sager, det svir. Vi fyller posene, betaler, vi stikker. Det svir fremleis når jeg setter meg inn i byen. Så ser jeg det. Det svir mer for mamma. Tårer renner fra øynene henne. «Mamma, er det noe galt?» Hun svelger. «En gang, så en gang til.» «Alt kommer til å bli annerledes nå, Eva.» «Hva mener du?» «Bare husk datoen. 11. mars. I morgen er alt annerledes.» Ute daler snøen. Ei kråke går over parkeringsplassen. Der går kråka og kan ikke menneskespråk.
Vet ikke hva det betyr når mamma sier det hun gjør. I morgen er alt annerledes.